Da er tiden ute. Hæ? Tiden er ute. Du er... Ja, men jeg må bli ferdig. Da er tiden ute. Herregud. Sånn, da er vi ferdig med det. Og hvis du kommer en sånn ting til, så kommer jeg til å foreslå at du blir kastet ut av møtet. Sett deg ned. Sett deg ned. Ja vel. Da foreslår jeg at Gunnar Vest Sørli bortvises fra møtet. De som er enige i det, viser stemmetegn. Da får du lov å sitte. Den type oppførsel der skal ha meg frabedt. Og så kan rådmannen svare på det spørsmålet.